Så først så tar du mel i en bolle, og så tar du en spiseskje smør oppi, og så måler du det sammen med hendene. Så når det er ferdig, så ser det sånn ut. Og så skal du røre det rundt. Og når den er ferdig, så ser den sånn ut. Først så sprer du litt mel ut på benken, og så heller du deig oppå der. Så helter du den inn i melet. Og når du da har gjort det ferdig, så skal den se cirka sånn her ut og være ganske lett og smidig. Og så skal du da legge den oppi her igjen, for at den skal hvile i et kvarter. Da har vi formet deigen som dette, og nå skal vi dele den i 6 deler. Og så skal vi få disse små her til å bli runde og smidige. Da skal vi skjøle ut disse deigklumpene til fine og flate lefser. Når den er ferdig, skal den se sånn cirka ut som dette. Akkurat som en flat pannekakke. Så skal vi steke den. Da må den bare opp som dette. Ligger den fint opp i stekepannen. Ja. Ja, og så steker du den med ganske høy varme. Da skal vi skjære fisken. Så rører du litt rundt i det, og så krydrer du med pepper. Og med salt. Og så blander du det godt. Nå skal vi lage guacamole. Så du starter med å skjære avokadoen. Så må du ta et stein. Så. Sånn, nå har vi fått ut avokadoen. Så tar du og moser det med en gaffel. Når du har most avokadoen, så ser den sånn cirka sånn ut. Så hakker du hvitløg, sånn cirka 3 fed, og giver det oppi. Så kan du blande. Så må du ha rømme.